Ja, klokka den 4:16. Og vi har lov å begynne uten å ljuge. Så vi sier bare velkommen til dere alle sammen. Sola har kommet, og det ser jeg på dere. Dere ser så begeistret ut. Så det har ikke bare med sola å gjøre, da. Det har mye med møtene å gjøre, mest med møtene å gjøre, tror jeg. Så vi gjør noe med oss, både til ånd, sjel og kropp, ikke sant? Så har vi samlet nå, da, og så nye muligheter. Så jeg ønsker dere bare hjertelig velkommen. Og så er det jo Harald, da, Risdal, som skal tale Guds ord her i eftermiddag. Ja. Og vi skal prøve å gi han god tid, da. Så får vi se. Ja. Men nå har jeg bedt Terje om å finne fram en par sanger til åpning. Og så synger vi av full hals. Ikke sant? Ja, veldig bra. Da synger vi 39 i Sildrein. Så mange vi til himmelen og se Guds herlighet. 39. Veldig mange. Så mange vi til himmelen og se Guds herlighet. Vi tar en annen, ja. Nei, ikke. Gudøy. Da må vi bestemme oss, ja. Vi synger fra første verset. Ja. Så mange vil til himmelen og se Guds herlighet. Men si meg, er du frelst, så har du smakt Guds herlighet. Og der skal jeg besøkelsen til han holde. Porten som vi stadig fører inn. Amen. For du av denne verden er så fullstendig fri. Men gå til Jesus nu, for da han vet det bedre deg. Og når han kommer skal igjen, han tar deg hjem til seg. Yeah.
synd, dens mørke bundet var min sjel. Amen. Og så underbart, dere. Ja. Da skifter vi til E-dur. E-dur, ja. Ut i syndens mørke bundet var min sjel. Tenkte jeg på Jesus, han som mange ber. Men da han i nåde løste alle bånd, kjente jeg en himmels glede i min hånd. Amen! Spesielt med Maranata og Seljord og de sangene. Og så, det skjer noe med deg også. Du blir liksom litt sånn. Og nå skal jeg få lov å bare si en ting, og jeg må få lov å takke dere alle sammen. I formiddagsmøtet kom jeg med et bønnebegjær, og det var fakta krise. Det var så at vi kanskje måtte reise hjem. Men så
ble det et bønneshus her. Og det kom med budskap i tunger og tydning. Og jeg tror at han vi ber til, han hører. Og vi tror at han er til og lønner den som søker ham. Amen. Så får vi lov å tro på det også i praktiske ting. Han har sagt kom. Og det gjorde vi her da, og Wenche som er helt avhengig av surstoff, og maskinen streiket. Det var strøm, men det var ikke spenning. Og det blir en preken det, altså. Men den skal vi ikke ta nå. For spenningen må vi ha. Men så... Heldigvis da, når du kommer med noen opplysninger og sier ifra litt, så er det folk som er våkne og reagerer. Så var det en bror her da, som pleier å sitte her, som reagerte. Der sitter han. Og han bare fikk det av Gud. Han skal bli med meg ned i vogna etterpå og kikke litt. Og det ble bønnesvar. Så vi slipper å reise hjem. Vi skal være her hele uka. Er du lei deg for det? Nei, ja. Jeg tror både hva Herre vil og alle sammen vil at vi skal være her og sammen med dere og glede oss denne uka. For det gir oss inspirasjon til siden å reise ut i mindre sammenhenger og forkynne evangeliet. Sånn er det. Nå skal jeg være litt forsiktig, men jeg har bedt Henning Breivik komme opp hit. Komme hit opp. Du skjønner at for noen år siden så reiste vi mye i lag og hadde møter. Men vi er venner enda. Ja. Og da ble det avertert Henning Breivik og så Jon Langerud. Ja. Sånn er det. Sånn er det. Og nå har jeg bedt han å være ganske kort. Men han har en innledning til oss alle sammen. Amen. Ja. Det er ikke vanskelig for meg å være kort. Men jeg pleier å si det når jeg preker da, at eneste gangen jeg kan være lang, det er når jeg preker. Ja, men i hvert fall, det har vært vidunderlig å være her, og kjenne den atmosfæren. Og jeg tror hadde vi sett inn i åndeverdenen det som Gud har gjort på disse møtene. Vi kan kanskje på en måte være glad at ikke vi har sett det. All den uhumskheten. Men som bare må vike for den hellige ånd. Halleluja! Du vet, det var litt forskjell på John og meg. John, han var ute på det de kalte livet ganske lenge. Men jeg rakk ikke så mye av det, for jeg var bare 15 år når jeg ble frelst. Og har i grunn, ja, jeg har vel stert noen epler og noen forskjellige sånne. Men det som forunderlig er, det er når Gud setter lyset på deg og meg. Da blir vi ikke så veldig vakre. Nei. Men det er ikke bare det at han setter lyset på oss. Men han tenner lyset i oss. Halleluja! Jeg kunne ikke komme med noe av mitt eget til ham. Det var alt, det var bare skrap, ubrukelig. Men så vidunderlig se, jeg gjør noe nytt. Halleluja. Og jeg fikk oppleve det som Nikodemus ikke kunne begripe. Han trodde han skulle inn i mors liv igjen, han sa. Nei da, uten at du blir født på
på ny, kan du hverken se eller kjenne Guds rike. Men tenk at vi som sitter her, kanskje ikke alle, men muligheten er her. Det kan bli fødsler her i kveld. Om ikke du er født på ny, så er den hellige ånd her. Halleluja. Og du kan få oppleve det samme som Nikodemus ikke skjønte, men som jeg har skjønt. Halleluja. At jeg vet jo ikke hvordan det gikk for seg. Men jeg vet bare at jeg er født på ny. Jeg er en ny skapning. Halleluja. Og nå må jeg lese noe. Yndlingsversa mine. Og det er altså Lukas evangeliet, kapittel 10, og fra vers 21. I samme stund frydet han seg i den hellige ånd og sa, «Jeg priser deg, far, himmelen og jordens herre, fordi du har skjult dette, for de vise og forstandige, og åpenbaret det for de umyndige. Ja, for far, slik skjedde det som var velbehagelig for deg.» Halleluja! Og nå skal du høre noe veldig. Du har sikkert lest Jesu ypperste prestlige bønn. Men det som skjer fra, eller når du blir født på ny, når jeg ble født på ny, så var det fra det ene sekundet å være overbevist om at Gud ikke ville ha med en sånn pøbel å gjøre som meg. Til i neste sekund om hele verden ropte, du er ikke noe Guds barn, så visste jeg at jeg var en ny skapning i Kristus Jesus. Hvem er det som kan gjøre sånn? Det er bare min Gud. Så høyt har han elsket deg og meg, at han ga det kjæreste han hadde, for at du og jeg skulle bli ham lik. Lovet være Gud i himmelen. Og nå skal du skjønne det. Nå kommer det noe veldig. Jeg har jo briller på meg. Jeg har så mange briller, vet du. Hør hva Jesus sier her i sin ypperste prestlige bønn. Liksom du har utsendt meg til verden, så har også jeg sendt dem ut til verden. Og hvem er dem? Rekk opp hånda. Det er dem. Det er dem, Mr. Henning Breivik. Du er medregnet i det han gjorde på Golgata. Halleluja! Lovet være Gud. Nå må jeg fukke meg her, for det. Han skal preke broderen, og det gleder vi oss til. Men hør her. I vers 20. Jeg ber ikke bare for disse, men også for dem som med deres ord kommer til å tro på meg, at vi alle må være et, liksom du, far, i meg og jeg i deg, at vi må være et i oss, for at verden skal tro at du har utsendt meg. Og den herlighet som du har gitt meg, har jeg gitt dem. For at vi skal være et, liksom vi er et. Jeg i dem, du i meg, for at vi skal være fullkommen til ett. Altså, dette her er jo fenomenalt. Hva er det vi snakker om? Vi snakker om at du og jeg er blitt gudemennesker. Jeg går an å si sånt da. Ja. Dere er alle guder, står i boka. Det er ikke jeg som sier det. Men altså, vi er nye skapninger i Kristus Jesus. Og jeg er så enig med Frank Mangs, som sa jeg skulle ønske jeg hadde en glassrute her, så du kunne se inn i hjertet mitt hvor rent det er. Halleluja! Det er som vi vandrer i lyset, liksom han er i lyset, har vi samfunn med hverandre, og Jesu hans sønns blod renser oss fra all synd. Tilhører du det som tror på syndefrihet, du da? Ja, det gjør jeg vel. Fri fra synden!
Halleluja! Fri fra alt som vil fornømme meg. Det er det han har gjort for deg og meg. Og jeg tenker på et av kora i en av sangene til året. Det gjorde han. Det gjorde han. Var ingen maktet. Så det gjorde han. Det er derfor jeg står her. Halleluja. Og du skjønner, det er ikke noe forskjell for John Langerud og meg. Er ikke det? Vi er like vakre begge to. Ja, det er vi. Vi er nye skapninger i Kristus Jesus. Det er det evangeliet som vi har å forkynne. Stakkars Moses, som hadde bare loven. Tenk på det. Nå er det nok. Neida. Jeg ville bare... Jeg ville bare gi deg en klem, jeg. Ja. Amen. Du skjønner at... Det er ledet et møte i Seljord. Her har vi så mange predikanter. Ja, det er helt forferdelig. Og alle er prekesyke. Ja. Nei, jeg er syk. Jeg er syk hvis ikke jeg får preke. Ja. Og så har vi sangere, og så har vi musikere. Og alle vil gjerne hit opp. Og det er bra. Men nå er det noe sånn da. Så jeg synes du var flink i dag, jeg. Var jeg flink? Ja. Ja, nå hjelper jo du meg da. Og si amen. Hei, stopp. Nå har vi bønnebegjær. Ja, amen. Så har vi bønnebegjær, har vi ikke det? Amen. Og så har vi noe å takke for. Og da reiser vi oss opp. Amen. Halleluja. Herre, jeg bare takker deg. For du så de opprakte hendene, Herre. De, Herre, som har takkeevner og vil komme og gi deg ære for hva du har gjort i deres liv, Herre. Og du ser de som har bønneevner, Herre. Vi vet at du er rik nok for alle som påkaller deg. Og vi vet, som vi hørte her i formiddag, Herre, at det er kraft. Ja, det er kraft. Det er kraft i evangeliet for, som Paulus sier, jeg skammer meg ikke for evangeliet, for det er en Guds kraft til frelse og utfrielse. Og jeg bare priser deg, for du skal møte den enkelte her i ettermiddag, Herre. Du skal se til den enkeltes behov, og du skal herliggjøre ditt navn ved et vidunderlig bønnesvar. I Jesu navn, så legger vi møte i dine hender. Vi legger vår kjære bror, som skal gi ordet i dine hender. I Jesu navn, du skal bare la din salveolje flyte over ham i kveld. I Jesu navn, og vi skal sitte med åpne hjerter her, og ta imot det som du gir oss ifra nådetronen. Amen. Da synger vi 102 i Sildrein. Et folk er på reise. Ser du? Et folk er på reise som åpner din menneske land. Vi har Nå vi står hjemme, da er seier.
lyst til å være med på møtet? Og yte litt? Amen. Så skal du få lov til det i eftermiddag. Nå skal vi ta opp, hva kaller de det? Kollekt, offer. Vet ikke, vi skal i hvert fall ha penger. Og det skal vi gjøre nå. Og da har jeg fått beskjed av Annelise at det er betalingsterminal der nede. Og hadde jeg glemt det, så hadde jeg kommet løpende opp og sagt ifra. Men nå slipper jeg den løpingen. Betalingsterminal der nede, og så er det noe som heter VIPS, som også kan brukes. Jeg vet ikke hva det helt går på, men det står noe her i hvert fall. Ja. Men vær med! Så tavla her bare flyr i været. Amen. Så når stevnen er over, så sitter Maranatha med et overskudd. Det hadde vært bra. Så vi vet jo at dere gir deg et glad hjerte. Og hvis ikke du gir deg et glad hjerte, så la det være. Så nå tar vi den. Og imens, kokken. Kom hit. Kjenner dere igjen han? Jeg har kjent den bare som kokken. Han heter visst Arne. Og jeg er så glad for at jeg har blitt kjent med han bare nå i løpet av noen få dager. Og jeg har spurt han å ta en sang. Gjør det mens vi samler inn. Så får vi høre kokken Arne, han synger. Amen. Ja, det er nåde det å få lov å være med og spille og synge for Herren. Det om å gjøre å spre litt glede, vet du. Spre litt glede. Det var en som sa det sånn at noen sprer glede hvor de går, mens andre sprer glede når de går. Så må vi håpe at vi kan få lov å spre litt glede. Halleluja. Frelst som 50-åring, står her som et vandrende mirakel, oppgitt av mennesker, oppgitt av, ikke av Gud. Heldigvis. Jeg har lyst til å synge en Åge-sang. Dere kjenner vel til han, hvor jeg tror, her oppe. En visa som jeg lærte ganske tidlig som nyfrelst, og den har følt meg nå i 15 år. Synger dere med på koret. Jeg har møtt Jesus Krist, mannen fra Galilee. Jeg har kjent hans guddommelige kraft. Mine øyne han åpnet, så jeg kunne se. Det var sant. Hvert et ord han har sagt. For han har sonet min synd. Han tok straffen på seg. For at jeg skulle leve med ham. Aldri fatte jeg kan. Hva han gjorde for meg, men jeg vet, jeg har fred i Guds land. Jeg har sett ham på vandring
fra sted og til sted. Sett ham lindre all sorg og all nød. Der han ligger de syke, gir sjelene fred, og i ørkenen gir hungrige brød. Halleluja, for han har sonet min synd. Han tog straffen på seg for at jeg skulle leve med ham. Hva han gjorde for meg, men jeg vet jeg har fred i Guds land. Som en røver de spikret ham opp på et tre, men i døden han seier vann. I Guds kraft han oppstod, mannen fagerlig led. Morgenstjernen i hjertet oppram. For han har sonet min synd, han tog straffen på seg for at jeg skulle leve. Aldri fatte jeg kan hva han gjorde for meg, men jeg vet jeg har fred i Guds land. Vi får heller leie neste uke også, ikke sant? Så, men vi tar oss tid til en ting. Det var så fint å høre. Ja. Og de er ikke helt ferdige med. Det er en sang som Åge har sunget, og jeg har en digga i Åge der. Jeg vokste opp i et bedehusmiljø, men jeg digga Åge. Og det er klart at det er Guds ledelse som har ført meg ut i friheten, for å si det sånt da. Så hadde jo religiøse foreldre som gikk i et bedehus og trodde at det sånn skulle det være. Men så ble jeg ledet inn i en frie menighet en kveld, og der ble jeg varende. Takk og lov for det da. Amen. Amen.
Han har skrevet en sang som heter Under over under. Min gjeld er nå betalt, halleluja. Som jeg hørte Henning vitne om her. Oi, sann, den var ikke god. Jeg var nedfor i mitt hjerte og formørket i min sjel. Følte synden, skval og smerte, tvil og angst var blitt min del. Tenkte, hva kan jeg vel gjøre der jeg vandret for meg selv? Men da kom Guds vakre ord til meg en kveld. Under over under, min gjeld er nå betalt. Under over under, da byrden av meg falt. Under over under, av hjertet kan jeg si. Det er bare nåde, nå er jeg virkelig fri. Selv om bånd og lenker binder, og du øyner ingen vei, intet er for Gud til hinder, han kan mektig løse deg. Tro at Jesus sår og vunder, det kan gjøre mer enn alt. Det er sagt i hvert et ord som han har sagt. Under over under, min gjeld er nå betalt. Under over under, da byrden av meg falt. Under over under, av hjertet kan jeg si. Det er bare nåde, nå er jeg virkelig fri. Amen. Jeg tenker på det ofte, når vi er samlet og sånn. Egentlig så er vi mange. Vi må bare finne hverandre. Og jeg har tenkt, tenk om vi kunne samle en evangelister, predikanter, sangere, musikere, og tatt en sommer nordover. Jeg tror vi er velkomne. Så når jeg var ung, så var vi mye opp i Telemarken. Vi samlet noen ungdommer. Kjørte et par biler opp i Telemarken her, og rundt og besøkte små menigheter. Ikke var vi proffe, men vi kunne synge og spille allikevel. Og det ble til velsignelse for hvem? For dem, ja, men også for oss. Amen. Så vi kan jo se på det. Men da skal ikke jeg drøye for lenge ut, men jeg må bare få lov. Og jeg har spurt en jente som synger mye Maranata-tempelet. Og dere har sett deg mye på TV. Og det er en spesiell sang. Og den har jeg bedt om. Så skal vi få høre Harald etter hvert. Er det greit? Gjør jeg noe gang, så får de bare arrestere meg etterpå, men jeg bare kjenner at... Amen. Thank you.
som i verden jeg ei finner kan. Helt fra du fikk mitt liv, jeg begynte å tro på min herlige Herre og Far. Min Herre og Far, min
For noen år siden så skulle jeg tale på Vatnarheia, Telemarkstevne. Jeg skulle gå inn i stedet for Lise. Det var ingen enkel sak. Men det var noe evangeliesenteret som hadde møte da. Og da ble det liksom naturlig å spørre meg, siden jeg var der. Og da var den gutten her noen år yngre. Og så får jeg han opp til å be for meg og møte. Så kjente jeg nå. Jeg så Samuel satt der nede. Så skal han be for Harald og resten av møtet. Er ikke det bra? Vær så god, vær frimodig og bare be for Harald og for resten av møtet. Kjære far, bare takke deg for i kveld, far. Takke deg for ettermiddag, takke deg for dette møtet som vi har fått lov til å samle på. Bare takke deg og be for å legge Harald fram for deg nå, far. Og bare at du skal legge ditt ord i hans munn, far. Sånn at ordet kan bli forkynt, og det du ønsker å legge frem, og det du ønsker å gi til oss da, at det virkelig skal komme frem. Legger jeg også hele dette møtet i dine hender, far. Og at det du som styrer det, og at det du som legger opp det, og ikke at det går etter våre planer, ikke vårt program, far, men at det går etter hva du ønsker det, far. Og så bare legger vi hele møtet framfor deg, far, og Harald framfor deg, i Jesu navn. Amen. Takk skal du ha, Samuel. Og han ligger i telt nede på plassen der, så hvis dere vil besøke ham og prate med ham, så sier han sikkert, bare kom ned og prate litt. Vær så god, Harald. Sånn er det lyd. Bruker den, sånn. Mange takk. Takk for forbønn. Det har vært så mye fin sang, så jeg dropper å synge nå, så får vi se hvordan det går i ettermøte. Jeg har også sett frem til stevnene. Jeg har jo vært med her i mange år, mer eller mindre. Vært med på plattformen her og opplevd Guds nærvær. Og heldigvis, det er ikke slutt på kraften. Det er ikke slutt på herlige møter som er ledet av den hellige ånd. Og jeg kjente allerede på mandagskvelden vi var her og fikk være med å innlede. Herren ga meg et ord. Og det står for meg, er livet Kristus, sier Paulus, og døden er en vinning. Og det var så fint å høre også Håkon da. Jeg må velge ut noen møter, så jeg var ikke i går kveld, men sånn er det. For du vet jo, ja, jeg ble jo, det innvortes, det fornyes. Men vi ble kanskje, før så var på alle møter, men så er det, når du skal ha møte selv, så er det godt å få litt hvilepause der. For det at det, vi har ikke hvilepause når det gjelder Herren. Han er hos oss, han er i oss, både dag og natt. Og han, som Paulus sier, om han lever eller dør, sover eller våker, uansett, så hører Herren til. Amen. Langerud, som leder, han er jo blitt kjent med han. Og han
I går, han var jo, det var jo fantastisk å høre på, både senter, gutter, misjon og alt det som foregikk her. Med misjonen, hvor viktig den er. Og Norge er en misjonnasjon som har sådd ut og spredd ut det gode budskapet. Og jeg må si det at Norge, Skandinavia i det hele tatt, trenger virkelig en fornyelse av vekkelse over land og bygder, som det var i gammel tid, da ilden brant. Det er mye aktivitet, og det er mye kristent arbeid, alt dette, men det er der hvor ilden brenner, hvor den kommer til, brenner åndens ild. Så det er kanskje ikke alltid... Ja, jeg ser han tona meg ned litt, det var vel for høyrøstet her. Men vi er så avhengige av den hellige ånd. Og det er det nye livet som Jesus, som vi hørte her av Henning, og hørte her, at vi må bli født på ny. Det er det som teller. Du vet jo, denne her Nikodemus, han var jo en fariser, og han var en teolog. Og det er mange som er dyktige. Også Paulus var en mektig teolog. Men han misforstod. Men du, verden, når han fikk et møte med Jesus, så ble det forandring i Paulus' liv. Det ble noe helt nytt. Og jeg må si, de siste jeg har lest mye i Paulus' brev, og det menes også, han har skrevet Hebreerbrevet som et mesterverk. Det er helt fantastisk. Der han tar den gamle pakt, der han tar loven, og dette her som var, som ikke kunne frelse, blod av dyr og dette her, som ikke kunne rense vår samvittighet. De kunne ikke rense vår sjel. Det var bare en ytre seremoni alt sammen. Og jeg undrer meg på, sier Paulus, at de så fort vender seg bort fra han som kalte det. Han tar et veldig oppgjør med galaterne, og når jeg leser mer og mer om Paulus, så ser jeg hvor radikal han er på dette med å skille mellom den gamle pakt og den nye, mellom loven og nåden. Han sier til og med i Galaterbrevet at hvis du vil rettferdiggjøres ved lovgjerninger, så vil ikke Kristus gagne noe. Du er falt ut av nåden, og stakkars den som faller ut av nåden. Ja, for meg er livet Kristus, og døden en vinning. Før jeg leser, jeg skal lese faktisk et kapittel som Åge synger om at vi skal flykte ut av, det er Romerne 7. Det står mye viktig i det kapitlet. Men som han synger også, kom vi inn i Romerne 8, da begynner dette nye livet. Jeg må si det, at når våre anstrengelser, våre anfektelser, og alt dette, når de blir lagt ned ved korsets fot, da kjenner vi at det blir en helt annen tilstand. Det blir en helt annen tilstand. Jeg var nettopp en og en halv måned siden var i Ukraina, så jeg driver også med misjon. Og jeg har vært mye i Øst-Ukraina de siste 10 årene. Men det har vært nærmere 20 år nå som jeg begynte å reise til Russland, Ukraina, Moldova. Det har vært mange, mange ganger der. Det kan være en, og det kan være mange ganger i året. Men jeg har vært med på å sponse trailere. Nå kommer jo han Halvard Hasseløy her på lørdag i hvert fall. Og jeg snakket med han tidligere. Da var ikke han engasjert den veien. Men i dag så driver han oss og kjører ned. Vi var så mye og fikk ordnet et lass med tøy og utstyr som han sendte ned til en by som heter Donetsk.
nesten på grensa til Russland, hvor den byen er så bomba i stykker at den ser ut som Syria. Det er ikke forskjell. Og Donetsk og Luhansk, som ligger helt på grensa der, og var med og så sponsa ned. Og nå var jeg nede for halvannen måned siden i Vest-Ukraina, traff pastorer som hadde vært der nede, og de var nede og delte ut det som vi hadde sendt ned. Men det var også med og evangeliserte, jeg tror det var 4 pastorer. Og den veien de hadde kjørt, det var ikke lenge etter, så kom kuleregnet, og mange mennesker ble drept der nede. Det er veldig tyst om det i Norge. Nyhetene, for det er så mye annet. Det er Syria og litt forskjellig annet. Og så er det han der, ja, nye presidenten i USA, som er blitt så veldig populært å preke om hele tiden. Og de prøver jo bare å så frem de mest negative. Men Trump, jeg vil si som Arvid Bentsen sier, han sier, ingen som har fått sånne posisjoner uten at Gud har fingeren med i spillet. Gud styrer, og han kommer til å styre. Du skjønner, djevelen kommer ikke til å seire. Nei, han er avvæpnet, og det han prøver på, alle motangrep, han kommer til å stå til skamme en dag. Først så får han arrest i 1000 år, nede i dødsriket, og så kommer han til å få en kort tid, og så er det over, så blir det helvetes ildsjø som han skal kastes i. For djevelen har alt fått sin dom. Men han driver med en triger. Og vi må være vågne, vi som er forkynnere og forkynner evangeliet. Vi må ikke angripe hverandre, men vi må oppmuntre hverandre til å forkynne de glade budskapet, de som frelser og setter folk i frihet. Det er det vi trenger. Paulus begynner i Romerne 7, og han sier på den måten, og skal du legge merke til, jeg skal bare presisere noen vers her i Bibelen, som jeg vil peke på, at kanskje ikke du har sett det og tenkt på det på samme måten. Men han begynner Romerne 7 med å si, eller vet dere ikke, brødre, jeg taler jo til slike som kjenner loven, at loven hersker over mennesket så lenge de lever. Og så kommer han, at for en gift kvinne er bundet, vil loven bundet til sin mann så lenge han lever, men dersom han dør, er hun løst fra loven som bandt henne. Derfor skal det, hun kalles en horkvinne, dersom en ekte og en annen mann, og så videre kommer. Mine brødre, slik døde også dere fra loven ved Kristi legeme, for at dere skal tilhøre en annen, han som ble oppreist fra de døde, så vi ikke bærer frykt. Så vi kan bære frykt for Gud. Amen. Stopp på det. Du skjønner, jeg taler, sier Paulus, til de som kjenner loven. Og det var Moselov som Paulus var lært opp i, og han kjente loven så godt. Og han tar da, og så forteller han til romerne som kjenner loven. Og det er snakk om Moseloven, og hva slags bånd og der var der. Men du skjønner, tror du at mennesker som har begått drap kan bli frelst? Tror du mennesker som har begått ekteskapsbrudd kan bli frelst? Tror du de kan bli satt i frihet? Tror du en dranker eller en narkoman kan bli løst og satt i frihet? Halleluja! For Jesus kom for å frelse de som var fortapt. Halleluja! Åh, det er så vidunderlig. Du vet, når Paulus skriver, så skriver han
til deg som kjente loven, men han skriver også til oss hedninger. Du må ikke tro du er noe annet eller en hedning. Jeg taler til hedninger i kveld, og jeg er selv en hedning opprinnelig. Men ved troen på Kristus, så er han gjenfødt, som vi hørte, og er ekte jøde, halleluja. For han som frelste meg var en ekte jøde, nemlig Jesus. Han kom, og så oppfylte han lovens krav og bud. Jeg skal si, der er frelse, der er frihet, der er forløsning. Halleluja! Men så mange som blander nådens budskap og lovens budskap, og de mikser det sammen. Men du skjønner, det står om Adam. Med hans fall, så falt alle menneskene. Men med Kristus, når han ble oppreist, da reiste han opp alle dem som tror på ham. Halleluja. Takk og lov. Jeg skal lese noe som står i det slutten av ja. Det står i det 23. verset i Romerne 7. Men i mine lemmer ser jeg en annen lov som strider mot loven i mitt sinn, og som tar meg til fange under syndens lov, som er i mine lemmer. Jeg ser en annen lov. Der snakker ikke Paulus om Moseloven, for jeg ser en annen, ser han. En lov som er i mine lemmer, og som strider, som er i mine lemmer. Og da ser han i sitt eget kjød, dette her, hva er den loven? Jo, det var det som Gud sa til Adam, dersom du spiser av de treet, så skal du dø. Og det brøt dette budet, og så trengte synden inn i mennesket, og så kom døden inn i Adam, så ble han dødelig, han var ikke lenger fullkommen, men han hadde brutt Guds lov. Og da kom syndens og dødens lov inn i den menneskelige natur. Og dette her fulgte menneskene opp igjennom, helt til Kristus kom. Men da Kristus kom, står det her. Halleluja. Da Kristus kom. Halleluja. Det er det som er forskjellen. Hva gjorde han? Han tog ikke bare mine synder, men han tog den gamle naturen, og så bar han den opp på korsets tre. Halleluja. Og så ga han meg et nytt liv. Han ga meg en ny ånd. Halleluja. Og så ble det står i Hebreabrevet, som er blitt misforstått, at andre gang som Jesus kommer uten synd, så tror det noen at han hadde synd i legemet. Men det er feil, for det står, han som ikke visste av synd, ble gjort til synd. Amen. For du skjønner, han måtte bære den gamle adamske natur, og så beseiret han den på korset, så bar han det opp. Og du skjønner, når Romerne 8 begynner, for det jeg har sagt nå er så viktig, for det som står i Romerne 8, så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. For livets ånds lov har i Kristus Jesus frigjort meg fra syndens og dødens lov. Fra syndens og dødens lov. Ikke bare fra Moselov, for det var en pakt som Gud gjorde, og han reiste Moses opp til å være en mellommann for denne gamle pakten. Men så kom Kristus, og Moses hadde også profetert, en profet litt som meg skal Herren oppreise i de siste dager. Og du kjenner, når du leser Hebreerbrevet, så ser du hvordan Jesus
avskaffet den loven som var. Men det var ikke bare at han avskaffet den gamle pakt og den gamle Moseloven, men han tog syndens og dødens lov og bar den opp på korset, så den som tror på sønnen, han har livet. For det som var umulig for loven, nemlig for Moseloven, fordi den var maktesløs på grunn av kjødet, det gjorde Gud, takk og lov, da han sendte sin egen sønn i syndig kjøds lignelse for syndens skyld og fordømte synden i kjødet. For at lovens rettferdighet skulle bli oppfylt i oss, vi som ikke vandrer etter kjødet, men etter ånden. Halleluja. Vi som ikke vandrer etter kjødet, men etter ånden. Det er ikke den lovens pakt, Moseloven, som fører det til himmelen. Den kan bare fordømme deg. Den kan ikke frelse deg. Loven er rettferdig, og den sa hva som var synd og hva som er galt. Men en sånn ypperste prest måtte vi ha. Hellig og ren. Han var plettfri. Han var uten synd. Han tog straffen på seg og bar den bort en gang for alle. Så du skjønner, som vi hørte i innledningen, det var så fint å høre, og det var så fint å høre sangene her, og broder Arne og søstre her, og dette med forsoningen. Kjære Jesus, Jesus må være i sentrum i vår forkynnelse, eller så ble de kav og strev, og så er det akkurat vi, og jeg får det ikke til. Men jeg vet det er en som fikk det til. Halleluja. Han gjorde det alt sammen for at vi skulle. Og så står det, han tog våre synder. Og jeg glemmer ikke den dagen, eller den natta som jeg kom hjem. Og mine søsken, jeg har jo 8 søsken, og mine foreldre var jo frelst. Men da jeg kom hjem, og jeg var ikke frelst. Alle hadde blitt frelst hjemme i vekkelsen. Og da var de på meg som hauker. Nå skulle de ta meg. Når Harald kommer, så var de på meg. Ja, men jeg kan ikke vente til morgen, sa jeg. Og så fikk de meg til å bøye seg, til at jeg bøyde meg. Og da jeg bøyde meg, så jeg kjente og tenkte, så gjorde jeg galt den gangen, og så gjorde jeg det. Jeg holdt på. Og neste dag, var det noe jeg hadde glemt. Så gikk det 2 dager, og jeg var så nedbrutt. Jeg tenkte, jeg får jo ikke til denne frelsen. Det var så tungt og så meningsløst. Så sier jeg, plutselig jeg sitter på kjøkkenet, og det hadde jeg bøyd meg 2 kvelder i forveien. Og så sier jeg til Jesus, nå klarer ikke jeg meg, ja. Men kan du frelse meg, så må du gjøre det. Så her er hele sekken med det jeg har gjort for noe. Jeg kan ikke ligge og ramse opp det og huske på alt sammen. Med det samme jeg bekjente dette, sa Jesus, du må frelse meg. Jeg klarer det ikke. Da falt den hellige ånd over meg, og jeg sprang opp og priste Herren, ble fylt med den hellige ånd. Da kom det nye liv inn i meg. Halleluja! Halleluja! Og med mandag så leste Håkon fra 1. Korinterne 15, som er et veldig viktig kapittel, og der står så mye herlig. Der står det blant annet, hvis Kristus bare er død og han ikke er oppstanden, så er vi i våre synder. For det er den ene delen at han dør. Han ble et offer for våre synder. Men hvis han enda er i avgrunnen, så er vi i våre synder. Men hva sier troen som frelser? Se ikke i ditt hjerte, hvem skal fare ned i avgrunnen for å hente Kristus opp? Eller hvem skal fare opp i himmelen og så hente han ned? Men hva sier den? Ordet er der ned i ditt hjerte og din munn. Det er troens ord, de som vi forkynner. Halleluja.
Jeg må gå videre, og jeg skal lese fra Paulus. Nei, det er ikke, det var i Efes. Jeg skal lese fra Korinther, andre brev, Korintherbrev. Jeg leser noen få vers der, fra det 14. verset, i tredje kapittel. Andre Korintherbrev, tredje kapittel, fra 14. verset. Men deres sinn er blitt forherdet, for helt til denne dag ble det samme dekke liggende når de leser den gamle pakt, og det blir ikke tatt bort, for det er bare i Kristus de blir tatt bort. Amen. Helt til denne dag ligger et dekke over deres hjerte når Moses blir lest, men når de omvender seg til Herren, blir dekket tatt bort. Og så kommer jeg. Men Herren er ånden, og det er Herrens ånd, der er frihet. Men vi som et utildekket ansikt ser Herrens herlighet som i et speil. Vi blir alle forvandlet til det samme bildet. Fra herlighet til herlighet, som av Herrens ånd. Amen. Halleluja. Du trenger å bli løst ifra lovens krav og bud. Du trenger å komme inn i nåden. Og så trenger du at den hellige ånd begynner å lede deg. For det er ikke det som, skal til at du begynner å ramse opp med alt dette feil. Du må komme inn i åndens ledelse. Lev og tjen din Gud i åndens nye liv. Dette her er da du ikke har lyst til å synde mer eller holde på med det gamle, rufsete livet. Det er bare gjennom dette, når dekket blir tatt bort i den gamle pakt, og du skuer inn i frihetens fullkomne lov, men vi som er et utildekket ansikt, ser Herrens herlighet, som i et speil, vi ble alle forvandlet til det samme bildet, fra herlighet til herlighet, som av Herrens ånd. Amen, amen, amen. Nå skal jeg lese de siste versene. Jeg går til Jakobs brev, og så er det første kapittel, og vers 25. Da skal vi se hva Jakob, bror til Jesus, han var jo, vi vet at denne Jakob-apostelen, han ble jo halshogd, og han led martyrdøden veldig tidlig. Men denne herre som var leder i Jerusalem, han skriver sånn, men den som skuer inn i frihetens fullkomne lov, og fortsetter med det, slik at han ikke blir en glemsom hører, men en gjerningens gjører, han skal være salig i sin gjerning. Amen. En den som skuer inn i frihetens fullkomne lov, han frelste meg ifra syndens og dødens lov. Og det er det Paulus mener når han sier, for meg er livet Kristus, og døden en vinning. Hva skal vi frykte for? Dette, kjærligheten er blitt fullkommen i dette at vi har ingen frykt for døden. For det at frykt er ikke i kjærligheten. Men den fullkomne kjærligheten driver ut frykten. Vi hadde her på mandag flere bønnesedler. Og der stod det om angst, om depresjoner og mange ting. Og jeg tror at mange går rundt og tror at de skal gå fortapt. De ser liksom helvete for seg. Og djevelen han plager deg, og demonene kommer, og du vet hvor du skal hen, og alt dette her. Men i Jesu navn så arresterer vi han, for han er avvæpnet. Og han avvæpner makten og myndighetene. Det er kun gjennom troen på Jesu fullkomne verk. Det er blodet som beskytter oss. Det er blodet som renser oss.
Og det er den Hellige Ånd som bevarer oss i det nye livet. Vi trengte den Hellige Ånd. Du skjønner det at vi kan ikke leve kristen i egen kraft. Det er alt for mange som har prøvd på det. Jeg har ikke evner til det. Men jeg kjenner mange fristelser som man kan møte, så kjenner jeg dette. Bevar mitt hjerte, la meg vandre, la meg leve i den Hellige Ånd, og la meg være i din ledelse. Han skal lede deg hele tiden, står det. Og det står i Isaias 58, det står om fasten, og når du bryter brødet og gir til den fattige, og dette her, så står det at da skal din rettferdighet gå opp, og så står det, og Herren skal lede deg hele tiden. Du vet, vi er avhengige av den Hellige Ånd. Jeg er lei av denne her teori Jesusen, som de sier at ja, vi er to og tre, vi samler seg midt iblant, og så går han mellom benkeraden, og skal han gå deretter? Han bor ved troen i våre hjerter. Og så leste han nettopp, Herren er ånden, og hvor Herrens ånd er, der er det frihet. For jeg kommer til dere, både jeg og Faderen, sa Jesus. Da talte han om at den Hellige Ånd skulle komme, og da har du himmelkontakt hele tiden. Vet du, du skjønner det. Nå er det noe som heter internett, og de kan gå inn på internett, og så kan de søke seg inn, og så kan de finne masse. De har tilgang på alle ting gjennom internett. Men du må være koblet på, vet du. Og så må du ha betalt for at du har lov til å være på nettet, og så får du en kode som du bare har, og så er du på nett, vet du. Og samme tid det, du kan stå opp midt på natta, så er du på nettet. Sånn gjorde Gud for lenge siden. Amen. Jeg kom på himmelnettet. Det himmelske nettet. Da han sendte talsmannen den Hellige Ånd, så sa han, «Her, jeg har betalt regninga, og så skal du få koden. Det er Jesus Kristus, halleluja, at han døde for mine synder, og han tok min straff, og med det samme så kom jeg på nettet. Halleluja, samme tid jeg står opp, eller hva det er, så er jeg på nettet, så har jeg forbindelse med himmelen.» Jeg var, som sagt, nede i Ukraina nå. Jeg må ta litt. Jeg besøkte et kvinnefengsel, og det er ikke så lett å komme inn der for hvem som helst. Men jeg har fått en god kontaktperson som har kontakt med en i parlamentet i Kyiv. Og han har ordnet for meg. Det var andre grupper som har prøvd å komme inn, men det har ikke fått komme inn. Men på grunn av de gode kontaktene, og det er så godt å ha gode kontakter. Jeg har en god kontakt i, amen, i himmelen, talsmannen som sitter med Faderens høyre hånd. Og så kom jeg inn, der sitter en over 100 fanger, kvinnelige fanger, kvinnefengselet der. Og så får jeg 1,5 timer å holde møte, synger med her, og så deler vi ut toalettsager, det kan være vaskepulver, mange ting. Det får ikke det i fengselet, men det er så takknemlig. Og så forkynner evangeliet. Og så sto jeg og prekte for deg, og så sa jeg, der kommer en dag, hvis du tror på Jesus, du er fanget, er fri, men du skjønner det er en som har satt deg fri. Så du kan være fri selv om du sitter i fengsel, og de sier også Paulus, at den som er fangen, den er fri i Kristus. Så sier jeg til deg, når du tror på Jesus, en dag så møtes vi i himmelen, og så kan vi prate om, kan du huske når vi var i fengselet, og vi er stod og sang og preket, kan du huske dette her? Jeg så dette for meg. Og over halvparten av fangene kom frem og ville ha forbønn.
For jeg bruker å si dette, Herre. Jeg kan ikke få deg ut av fengselet, men jeg kan få deg ut av syndens fengsel. Dette som jeg leste, syndens og dødens lov. Du skjønner, han som er fangevokteren der, han heter djevelen, men Jesus har beseiret han. Amen. Og han, du skjønner det, at han har ingen makt over deg. Når Jesus kommer, så setter han deg fri. Og de kommer frem, over halvparten av de som sitter i fengselet. Og jeg bruker aldri å telle hvor mange ble frelst. De kjenner Herren bedre enn meg. Ja. Jeg forkynner budskapet, jeg forkynner ordet. Og så tar de imot forbund, så legger jeg hendene på deg, og så ber jeg for deg, og så får de gaver, og så er de så takknemlige for det at de får det rene julaften for deg, vet du. Så har de møter, vi reiser også til private, vi kjøper mat til fattige, vi spør ikke hva de tilhører, og hvilken religion eller noe, men vi kommer med dette, og så forteller vi om Jesus til deg. Så sier vi, ja, men det er jo ikke vant til, det er vant til at de ortodoxe prestene kommer særlig før jul, og så skal de ha gaver av de fattige. Men hvorfor kommer dere og gir? Ja, for det at vi har fått den største gave. Jesus har frelst oss, og han har forandret mitt liv. Og når jeg står i fengselet, så preker jeg om noe som aldri har preket på møter i Norge. Når jeg var sjømann i ungdommen, og ofte kom opp i problemer på grunn av alkohol og dette her. Så jeg havnet både i fengsler og litt av hvert i utlandet. Så det er tøffere enn å sitte i de her fine leilighetene de har i Norge. Men jeg må si det at jeg hadde en tid som var så tøft. Men jeg hadde noen foreldre hjemme som ba for meg. Og jeg forteller dette til fangene. Hvor en sto med pistolen og ville skyte meg. Og mine foreldre, klokka 1:30 om natta nede i Portugal. Og mine foreldre ligger og sover i senga. Og Gud vekker deg midt i natta. Og min far sier til min mor, vi må opp og be for Harald, for han er i nød. Ja, Herren varslet deg, og han sto med pistolen over sånn imot meg, ruset så de frådet av munnen på han. Og etterpå, når dette var gått over, så tenkte jeg plutselig var så rar, og så stakk han ut. Og så tenkte jeg, var det alvor? Men jeg kjente jo, jeg var i grunnen ikke redd. Men jeg satt der og så for meg foreldrene mine hjemme, søskene mine, alt sammen. For jeg tenkte, nå er de vel slutt, og så får de dødsbudskapet. Men noe jeg ikke visste, det var at Gud gikk inn i soverommet, han sendte sin ånd inn der, vekker mine foreldre, og så begynner de å legge seg med kne ved senga, og begynner å be, sett englevakt rundt Harald. Og de fikk bønnesvar. Jeg ville ikke fortelle det til mine foreldre når jeg kom hjem, men så sier min mor, hvor var du henne klokka 1:30 natt til annen juledag? Da ble jeg helt kald. Hva skjedde? Jo, vi ble vekt på natta, og vi måtte be for det, at Gud måtte sette englevakt. Og når de fikk visse de bønner og kjente dette her, at nå var det i orden, så gikk det og la seg igjen. For du skjønner, halleluja. Vi ber til en som har all makt i himmelen og på jord. Vi kan hvile i han. Halleluja. Vi kan slutte å stresse. Men vi kjenner det når vi kommer inn i troens hvile. Jeg glemmer ikke Emil Lundevold, jeg vet sønnen, jeg snakket med han her. Han fortalte, han var jo sjømann under krigen. Og det var tøffe tider, han var vel Stuart eller noe sånt. Han fortalte det på TV 2, for det var snakk om krigsseilere. Og da forteller han det at båten ble torpedert. Og så
kom presten med dødsbudskapet til mora og sier at Emil, han er omkommet båden, og det er ingen overlevende. Så sier mora, for hun var et bønnens menneske, og hadde vært i bønn for sønnen sin på morgenen før presten kom. Og så sa hun, nei, sa hun, jo, men jeg kommer med dødsbudskap. Å nei, sa hun, jeg snakket med Herren i dag, han sa ingenting om det, sa hun. Han. Så hadde det skjedd, så hadde han fortalt meg det. Men jeg har lagt gutten min i Guds hender, og jeg stoler på Herren. Ja, men alle er godt. Og så viste det seg, han var ikke omkommen alliavel, han var blitt reddet. Halleluja. Du vet, så lenge vi lever og Herren er med, og så vi jeg synes det er greit å leve så lenge som Herren bestemmer. Jeg er bare 75 år nå, men jeg begynner jo å bli en ja, jeg synes jeg har levd et godt, langt liv etterpå jeg ble frelst. Så jeg takker Gud for, jeg takker Gud for det. Men skulle han gi meg reisebud, så vil jeg si med Paulus, jeg har best lyst til å reise med Herren. Men for deres skyld, så er det greit å være en stund til. Kanskje det blir et stevne de neste år. Jeg vet ikke. Men Herren, han har planen i orden, og han har fastsatt tingene. At jeg skulle reddes den gangen var 17 år gammel. Og i dag er 75 år. Jeg kunne ha vært borte for lenge siden, men han hadde omsorg. Og jeg hadde, heldigvis hadde, og forteller de når jeg står i fengselet, så forteller jeg, og jeg hadde foreldre som var frelst, og når de ba, så fikk de bønnesvar. Og jeg vet ikke om du er bønnebarn. Jeg vet ikke, men jeg vet i hvert fall at Gud hører bønn. Takk og lov. Du skjønner, han fridde oss fra syndens og dødens lov. Ikke bare lov og bud, men syndens og dødens lov. Så, amen. Hva sa Jesus? Den som tror, ja, Lazarus, han skal stå opp på den ytterste dag ved enden, og det tror vi på. Så sa Jesus, jeg er oppstandelsen, og jeg er livet. Tror du på det, sa han. Amen. Den som tror på meg, sa han, skal leve om han enn dør. Å, kjærligheten til Jesus. Det var det Efesermenigheten hadde forlatt sin første kjærlighet. Men kjærligheten til Jesus, den driver bort frykten. For jeg vet, jeg skal ikke en fortapelse, men jeg skal til himmelen. Jeg skal være sammen med Jesus når han kommer. Halleluja. Ja, der skal være evighet og evighet. Halleluja. Og skal vi henne melde? Og skal vi henne? Vi skal hjem. Det er det evige boliger. Halleluja. Takk og lov. Amen. Og jeg må slutte med dette. Jeg var i møter der jeg kunne være også som i besøk av enkle og små møter. Nystartet med å starte nye menigheter. Jeg er med oss og bygde opp et par menighetslokaler, pinsemenigheter, nede der. Men så var vi på møter, og det var vel over 200 på de møter der. Og så sier tolken til meg, han heter Vladimir Hernjak, han bor i en by som heter Lviv, og nå har han blitt hovedpastor der. Så sier han, i kveld preker du, sa han, det var torsdagskveld, i kveld preker du, og så ber du for syke og for deg som trenger. Ja, og så når jeg gikk på der, så ga Herren meg et direkte budskap. Og da kjente jeg, ja, kanskje ikke sånn her i ettermiddag, men jeg kjente det nede, så kjente jeg sånn ånden to tak i. Og det kom vel over 50 mennesker som kom frem til forbønn.
Og så begynte jeg å be for deg, og jeg kom til den første og begynte å be, og kjente den hellige ånd var sterk. Han tolka. Plutselig ga den hellige ånd meg kunnskap. Så sa jeg, du har problemer i familien din. Ja, det er barna dine. Det er der du har problemer. Ja, sa hun. Ja, og du har bedt veldig for deg. Nå skal du ta imot. Og så begynte, og så kom den andre bare for, og så plutselig så viser Gud på det neste. Så kommer den, og så ber jeg for noen igjen der. Og de sa hva de feilte, men plutselig så kommer jeg til, og så sier jeg til tolken, jeg kan jo ikke be for alle de som er her, og så du skal tolke alt. Nei, bare gå i gang og be. Og så begynte jeg å be, så ba for en, og så gikk jeg. Så sier jeg til han, du må komme over her. Si til den mannen, han må bli frelst. Han er ikke frelst, sa jeg. For da jeg la hendene på han, så kjente jeg gufs over han. Og da sier tolken, da, ja, er du frelst? Nei. Vil du bli? Ja. Og så sto kona ved siden der. Og så viste Gud meg, du har bedt for han i mange år. Du har hatt problemer, men du har kjempet og bedt. Men i kveld gir Gud deg bønnesvar. Og da han ba frelsesbønn, og ba om at Jesus måtte ta hans synder, da falt kona på kne og priste Gud, og tårene rant. For det skjønner det. Vi har forbindelse med helligdommen. Halleluja. Han baner en ny og levende vei like inn i helligdommen. Og så ga han den ånd som er fra Gud for at vi skal kjenne hva som er gitt oss av Gud. Ingen vet hva som bor i et annet menneske, annet eller menneskets åndskjøl, sier Paulus. Men vi har fått den ånd som er fra Gud for at vi skal kjenne det som er gitt oss fra Gud. Og da har vi, amen, amen, halleluja, så har vi, skal slutte med, så har vi frimodighet i Jesu blod til å gå like inn i helligdommen, der han har innvidd for oss en ny og levende vei. Det var ikke bare forhenget i tempelet som revna, men det revna, og den gamle pakten var blottlagt. Det var slutt. Når Jesus ropte fullbrakt, da revnet tempelets forheng fra over til nederst, og så viste det seg helligdommen på jorda var tom. For han som hang på korset, han banet en ny og levende vei like inn i himmelen. Halleluja, halleluja. Så det er ikke noe helligdom her på jorda som har, men det er det. Halleluja. Priser deg. Jeg tror vi skal prise Herren litt nå. Skal vi reise oss, så skal vi prise Herren. Har du spesiell behov for forbønn, så skal vi ta det, gå fort imot kveldsmat. Men det kan være at, som Jesus sa, jeg har mat som ikke dere vet om, sa han. Og det trenger, så kan dere begynne å spille. Det er bra. Herre Jesus, jeg skal ta med... Jeg tar den, så du, så hvis vi begynner å be her, så trenger vi ikke be over i etterhånden.